pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av podcasten Pedagogisk intelligens. Jeg heter Magnus Nord, og i dag er jeg så utrolig heldig at jeg får med meg kollegaen min, Leonora Bergsjø. Velkommen! Tusen takk. Så koselig å ha deg, og vi befinner oss i et podcaststudio på vår arbeidsplass, Høgskolen i Østfold. Denne episoden skal vi snakke om et begrep som jeg møter stadig oftere i min akademiske hverdag når jeg jobber med kunstig intelligens, og det er AI literacy. Kan du forklare oss, Leonora, hva er AI literacy? Ja, det er et veldig godt spørsmål, og jeg skulle ønske jeg kunne bruke det norske ordet da med en gang, for dette er et vagt begrep. Det handler om en form for kompetanse, hvor du bruker kunstig intelligens, digitale verktøy, til å handle, forstå, tolke og effektivt kommunisere. Så dette er noe som jeg tenker at dette må jo vi få inn i norsk skole. Vi er nødt til å formidle denne kompetansen både til elever og lærere. Hva tenker du er... Hvorfor er det så viktig å få denne kompetansen til elevene og lærerne i den norske skolen? Jo, vi har jo noen mål om at elevene skal lære å utøve digital dømmekraft og skal bli digitale medborgere. Og man kan spørre, kan man det i dag uten å kunne AI literacy, altså uten å ha denne kompetansen hvor du både kan skape, hvor du kan kommunisere og bruke digitale verktøy til å ta del i den offentlige samtalen som er mer og mer på nett og sosiale medier. Men så hører vi jo mange historier at ute i skolen så er det sterkt varierende kompetanse hos lærerne i bruk av kunstig intelligens. Noen har valgt å dra ned øynene og valgt å si at dette er noe som ikke eksisterer, og så er det noen som prøver å følge med. Hvordan skal vi gå til verks for å sørge for at norske lærere får den AI-literacyen eller den dype kompetansen i forhold til kunstig intelligens som de trenger for å gjøre jobben sin nå i fremtiden? Ja, det er heldigvis så er vi pålagt å gjøre det, sånn at det er ikke noe sånn, ja, det kan jeg velge eller det kan jeg ikke velge. Barn er på nett, barn opplever masse på nett, og derfor er vi nødt til å hjelpe dem å bruke nett på gode, forsvarlige måter, trygt for dem selv og trygt for hverandre. Og det første skrittet er å innse at ja, men dette er vi nødt til å forholde oss til. Når man gjør det, så kommer det vanskelig. Ikke sant? Ingen har egentlig tid til å sette seg inn i noe. Noen føler at dette har jeg ikke noe kompetanse på, hvordan skal jeg få det til? Jeg tenker at de mest kritiske er kanskje de viktigste å få på banen her. Viktigste til å sette seg inn i, ja, men hva er det vi skal gjøre? Og nei, altså, jeg tenker jo at norske lærere er jo nesten litt uheldige, tenker jeg, med den regjeringen vi har akkurat nå. Det har lagt veldig mye over i fanget til den enkelte lærer. Jeg hadde jo trodd at utdanningsdirektoratet kanskje skulle komme litt mer på banen, noe mer råd og retningslinjer, men nå er vi snart ett år inne i ChatGPT, og de har laget noen kompetansepakker, og de har startet opp nå nylig med noen webinarer, men det blir latt litt for mye over til den enkelte lærer, tenker jeg. Det gjør det, og det jeg skulle ønske vi hadde var en bank med best practices, altså en lett tilgjengelig undervisningsopplegg, sånn at det kunne være lett å starte. Og det er jo noe av det vi skal gjøre i dag, snakke om hvordan kan man jobbe med dette på litt enkle måter. Og det første skrittet da er å finne ut, ja, men hva er det jeg trenger å forstå for å kunne videreformidle AI literacy? Og da er det viktig å huske på at dette handler om mer enn nettvett. Ikke sant? Dette er ikke bare å bruke digitale verktøy på en måte som ikke er klart uetisk, men det handler også om å forstå hvordan er de bygget opp, det vil si på hvilken måte er det informasjon sorteres. Jo, de sorteres etter noen oppskrifter, noen algoritmer, som er forhåndsinnstilt. Ikke sant? Det å forstå at all den kommunikasjonen man har er redigert, sensurert, styrt, er en av de tingene vi må tenke på for å forstå hvordan vi kan bruke digitale medier klokt.
Så det jo sånn at vi skal jo hjelpe, målet med skolen jo å gjøre elevene klare ut mot arbeidslivet som de skal komme til senere. Og akkurat nå så synes jeg det et skremmende skille egentlig, fordi at i forhold til GDPR så har vi jo ikke lov til å la elevene bruke språkmodeller i undervisningen for eksempel. Og da det jo litt rart da, at vi skal forberede de til et samfunn som bruker stadig mer kunstig intelligens, men vi får jo ikke lov til å bruke det av personvernhensyn med elevene ennå. Og dette et kjempeviktig poeng, at selv entusiaster som har lyst til og som har satt seg inn i dette, kan faktisk ikke be elevene om å laste ned og bruke ChatGPT for eksempel. Og der det en modell som har vært brukt mye i USA og andre steder i Europa, men som vi har brukt lite, simulering, læringssimulering som modell. Jeg kan godt fortelle litt mer om det, som en måte å jobbe med dette på lovlig, etisk forsvarlig vis. Og et eksempel det fra svensk skole, hvor de har laget de tok en plattform som barna var nysgjerrige på, det var Facebook, det noen år siden, da det var det største. Og så lagde de rett og slett en wallbook, en konkret fysisk vegg, hvor de lagde profiler, hengte opp, lagde oppslag, lagde falske nyheter og ekte nyheter, de liket postene til hverandre, alle de samme aktivitetene som de kunne gjøre på nett, gjorde de på den veggen. Og her kan man også tenke, ikke sant? Ja, kanskje kan læreren ta noen da, tekster som generert av en chatbot, noen bilder som generert, sette på veggen, og så kan man diskutere, kritisere, øve på det vi snakker om som kritisk kompetanse, på ferdig utskrevne versjoner av chattekster. Vi hadde en tidligere deltaker i denne podcasten som hadde et spennende prosjekt. Det var at man produserte en tekst sammen med elevene, for læreren får jo nå lov til å bruke språkmodeller. Det metodefrihet i norsk skole. Så læreren produserte en tekst der elevene fortalte hva læreren skulle prompte, altså ledeteksten som skulle brukes, og så produserte læreren og elevene sammen en tekst. Men så ga læreren en veldig kul oppgave. Nå dere faktasjekkere. Nå skal dere gå på kildekritikken her. Nå skal dere finne ut at det ChatGPT faktisk var sant. For jeg tenker jo at dette med kildekritikk og kritisk tenkning, det blir jo nå enda viktigere enn hva det har vært frem til nå. Helt klart, og her har vi jo, dette er gått så langt at det til og med noen som begynner å snakke om kildetillit. Altså, vi er nødt til å være så ekstremt kritiske i møte med alle digitale kilder, at en del begynner å snakke om, men hva det vi kan ha tillit til? Elever trenger også å lære noen trygge steder å gå. De trenger å vite hvor kan jeg finne informasjon når de skal faktasjekke chatbotten for eksempel, og vite at Store norske leksikon er en trygg kilde, og vite forskjell på redigerte medier og Facebook, den type å forstå hvilke kilder kan jeg ha tillit til, er like viktig nå som å lære kritikken, fordi vi trenger noen knagger. Før fantes det en kanon av trykte tekster som de lærte. Det har vi ikke lenger. Nei, og vi ser jo nå at bruken i de mediene vi skal stole på, det både et NRK og VG, de har jo nå automatisk genererte oppsummeringer som ChatGPT gjør, som det virker omtrent som redaktør ikke ser på. Og vi har alle sett en del sånne grelle eksempler på det. Jeg sitter og lurer på om dette kan bygge ned tilliten til de etablerte mediene. Absolutt, og dette jo et problem. Dette kan jo bli helt konspiratorisk, ikke sant? Altså, det vekker en del tradisjoner som vi ikke er så glad i demokratiene, nemlig en utrolig skepsis til etablerte autoriteter på en sånn måte at man ikke kan stole på noen. Sånn at dette blir jo en av de viktige tingene som læreren er nødt til å snakke med elevene om. Hvordan kan vi faktisk finne noen kilder å stole på? Som da på myndighetsrelatert eller på andre måter godkjent på en sånn måte at elevene kan gå dit når de skal faktasjekke en chatbot-tekst for eksempel.
Men vi sa jo at dette skulle være en sånn, litt sånn best practice-eksempler på å skaffe seg da dyp kompetanse om kunstig intelligens. Nå finnes det jo skoler, Randabergskolen har hatt det siden var det for noe, april i fjor. Osloskolen har akkurat kommet nå opp med en løsning som også ivaretar personvernet og lar elevene få tilgang til språkmodeller også på skolen, for vi vet jo at de, veldig mange av de bruker det på privaten. Hva tenker du er gode øvelser når vi får lov til å slippe fri dette verktøyet i klasserommet sammen med elevene? Jo, da er det å se på når er det er veldig nyttig å bruke, og når er det vi er nødt til å ikke bruke det. For eksempel for å generere ideer, altså i tidlige faser av skriving, tenker jeg det kan være kjempenyttig. For å få ideer, for å få innfallsvinkler, for å få utdypet forskjellige temaer. Men så at det finnes et sted hvor eleven setter strek og setter sammen teksten selv, jobber kreativt videre med den, sånn at vi får det, vi kan kalle det et menneskelig avtrykk, men dette handler også om å få faktasjekket, brukt sin kritiske sans, og også brukt sin evne til å forstå sammenhenger, som er noe av det chatbotten ikke kan gi oss, og få satt det inn i teksten. Altså det å lære elevene både når det passer å bruke det, men også når er det viktig at du går inn selv. I forrige episode så snakket vi med han som hadde skrevet knekk-chat-GPT-koden, og han omtalte chat-GPT som det kraftigste digitale verktøyet noensinne. Og det han sa overrasket meg litt, at det han sier i boka, det at mange trodde at den først og fremst skulle brukes til å produsere tekst, sa han at for meg som dyslektiker så er jeg litt der ennå, men at for det store allmennheten at det handler om mer denne samtalepartneren, denne ekstreme ressursen til å hjelpe seg i hverdagen til idégenerering, sånn som du er inne på da, og mange andre ting. Men jeg har lyst til å si en ting til, og det er noe vi fort glemmer når vi står overfor disse tekstene, og det er, hvis du nå skal se for deg det jeg sier, en indisk person. Jeg ser for meg en indisk person. En indisk person, se for deg kjønn, alder, klær, jeg vet ikke hva du umiddelbart tenker på. Jo, jeg har et bilde i hodet. Ja. Det er nok veldig stereotypt. Få høre. Nei, det er jo en indisk dame, kanskje med en slør, en prikk i panna. Ja. Stående ved en elv, ser jeg for meg kanskje. Ja, jeg har tatt denne testen på en del, og det kommer opp litt forskjellig. Noen har indiske gatebarn, noen har Mahatma Gandhi, noen har Mor Teresa, noen har kvinner som det her. Men så, hvis du spør en bildegenerator, så vil nesten alle bildene være en gammel mann med oransje turban. Sånn at det er, akkurat det samme skjer i tekster. Det blir en stereotypisering av verden, en forenkling av forestillinger. Og det ser man veldig godt når man ser på bildegeneratorer, hvordan de genererer japansk mat eller indisk person. Eller, ikke sant? Du kan be om ting, og så får du ekstremt typiske fremstillinger. Og noe av det samme skjer i tekster, og det å huske på at den teksten som genereres, den er ekstremt typisk. Det kreative, det må vi legge til selv. For det er jo noe av det som er problemet, at vi vet veldig lite om hvordan disse språkmodellene er bygd opp. Jeg har et annet eksempel selv, det jeg ofte bruker, jeg liker å fremføre og si at læreren er supermann i klasserommet, og elevenes helt. Og jeg har prøvd å generere i mange forskjellige språkmodeller, så jeg har prøvd å tegne læreren som supermann, stående som et sentralt midtpunkt i klasserommet, med elevene tittende beundrende opp på læreren. Og det blir alle ganger uten unntak en mann. Og selv når jeg skriver «lag en lærerinne», som står i klasserommet, så klarte Dali 3 å tegne en mann blant eksemplene som ble tegnet opp da. Så det er jo noe av den der utgangspunktet som er veldig problematisk, tenker jeg, at vi har ikke kontroll over de dataene trent opp med. Absolutt, og noe av det gir er jo da å forsterke stereotypier, forsterke skjevheter i samfunnet, sånn som du sier, rollen til en mann i forhold til rollen til en kvinne. Nå er vi tilbake til AI literacy, ikke sant? Å forstå disse mønstrene. Gjør du det, så er det også lettere å bruke verktøyene på gode måter enn hvis du tenker at de er etisk nøytrale, for det er de jo absolutt ikke. Og der har de også forskere akkurat funnet ut at
de forskjellige chatbotene stilt inn sånn at man kan si at de faktisk politisk høyre- eller venstrevridd. Alt dette hvilken chatbot du bruker. I språket de bruker, i forestillingene de har om hvem som minoriteter, og så videre. Episoden heter jo AI Literacy, og det jo, et, som vi var innledningsvis inne på, et forferdelig begrep. Jeg har hørt rykter om at du har prøvd å få noen norsk oversettelse som kunne funke her. Gikk det bra, eller hvordan var det? Ja, jeg var akkurat på en stor nasjonal språkkonferanse, språkpolitisk konferanse, og dette jo entusiaster for det norske fagspråket. Og jeg spurte, hva skal vi bruke for literacy? Og det var ingen gode forslag. Det ikke sant? Du har tekstkompetanse, du har skrivekyndighet, du har en del forskjellige ord, men det de ikke fanger inn, det denne å bruke i kontekst. Det ikke nok å kunne lese, kunne bruke tekst, men å bruke det inn i kontekstet så det blir riktig, så det blir effektiv kommunikasjon, etisk forsvarlig, lovlig, sikker. Det ligger i literacy-begrepet, og der, det har vi ikke noe som fanger på norsk, og det dessverre så vi altså overgitt til KI Literacy eller AI Literacy akkurat nå. Jeg tenker jo, jeg har snakket mye om dette her, og jeg føler meg ikke trygg på ordet i det hele tatt, det vil jeg bare si, men jeg tenker at det handler om, det er også først, vi må skjønne hvordan teknologien fungerer, som du brukte som eksempel her på hvordan algoritmene er bygd opp. Og så må vi kunne bruke, men noe som jeg pleier å si, at når du for å få den kompetansen, den dype kompetansen, så må vi ha noen tanker om hvordan elevene skal bruke det i fremtiden, og hvordan lærere skal bruke det i fremtiden, og det jo, dette blir jo spådommer, det blir jo titte i krystallkule, men jeg tror det viktig at vi får noen tanker om det. Absolutt, og her jo elevene like flinke de å tenke som oss. Jeg tenker noe av det vi kan gjøre å snakke om hvordan etiske prinsipper med i denne kompetansen. Når man snakker om for eksempel digitalt medborgerskap, så sier man jo ofte at jo, men det å utøve menneskeverd i praksis. Utøve menneskeverd i praksis, det høres jo helt umulig ut, kjempevanskelig, men også selvfølgelig utrolig viktig. Vi bygger samfunnet vårt, demokratiet vårt på ideen om menneskeverd, og hva betyr det i praksis? Skal du like eller ikke like? Eller, ikke sant? Hvordan kan du utøve det på nett? Å få den utfordringen kan også være med på å forme gode praksiser, som også med å forme inn i arbeidsliv og fremtidige jobber og studier for de elevene. Så å gi den type utfordringer, tenker jeg, kan være med og, i den diskusjonen om hvordan kan vi bruke dette fremover. Hvis vi skal runde av episoden med en liten oppsummering og en anbefaling videre til de norske lærerne som hører på denne podcasten, hva vil du si, hvordan skal norske lærere gå løs på denne store oppgaven med å prøve å skaffe seg oversikt og få AI literacy? Det første ja, det må jeg skaffe meg. Altså det å tenke at dette viktig, og det neste at dette ikke så kjempevanskelig. Mange tenker at det helt uoverkommelig og at det tar masse tid. Det handler om noe så enkelt som å begynne å se på hvilke undersøkelser er det som kommer frem i media. Det jo nesten hver dag det skrives om hvordan algoritmer er diskriminerende eller et eller annet. Ikke sant? Bare ved å følge med på nyheter så forstår man litt mer. Så finnes det også kurs, rammeverk for AI literacy, og vi også opptatt av å få det inn i utdannelsen her. Både for nyutlærte studenter og videreutdanning, for jeg tenkte dette er vi nødt til å snakke om sammen, og samle den kunnskapen vi har. Men første skritt altså, vær nysgjerrig, og ha øynene åpne, for her kommer det masse ny informasjon hele tiden, som vi kan sette sammen i det store bildet om kunstig intelligens er ikke etisk nøytral. Det har noen strukturer, vi kan bruke det likevel, vi må bare ta høyde for disse strukturene og tenke kritisk. Takk skal du ha for at du var med i denne episoden, Leonora. Tusen takk, og lykke til alle sammen.